Og da er det Henrik Holm. Der satt Frontside. Hold it to fake it. Frontside. Stødig Frontside, Oli. Kjører en backside. Stødig Oli. Og en Frontside, Oli. 50-50. Disaster. Og 360 show it. Og blunt. Dommerne. Der snart people go. Veldig bra. Ja, frontside 50-50. Ja, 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 ja. Går tilbake, han hopper brettet og tar en av syv. Ok, klar, kjør! Backside only, og... Det ikke dårlig, dårlig! Der tar K-grind! Sleep grind to fake it! Hip! Hip! Yeah! Subscribe! Oh, stor beva til front leg. Og kick med. De hjulene hans er veldig fine. Yeah! Nolly backside. Og board slide. Backside nolly og euro gapet. Og smittstål, fake it. Eller fake smittstål, mente jeg. Skal ta noen transfers. Da er tida ute. Ja, det var helt sykt. Hold det opp, Eurogapen. Wow! Okay. Frontside Oli opp Eurogapen. Yeah! Tre siste flip. Fint. Ja, han safer inn den også. Yeah, disaster. Tre siste flip, du fake it. Ok, grind. Oi, kick flip. Backside i et halvt minutt igjen. Mengder av tid til å gjøre fete triks. Og en. Yeah. 50-50 på hele den lange, runde reilen. Og 50-50 opp hele den lange, runde reilen. Og tailslide, to fake it. Ja, se her. Den. Yeah, no grind. Yeah, okay. Jeg så det. Yeah, hippie jump. Og en god gammel fortell hva du skal kjøre på og hva du skal gjøre. Se der, ja. Yes, and movement. Frontside only. Ja, stemmer for å imponere dommerne. Oh, at du sto på den, det var imponerende. Ok, men du får få et siste knep. Ok, her har vi en som vet hvorfor han skal få et siste knep. Yeah, utrolig imponerende. Ok. Backside only, ikke... 50. Yes, and roll. Board slide. Det imponerte dommerne. 50-50. Yeah! Og
försök på tiden då, men det blev målsvärd sen för. Hajbo. Yeah. Men vad kul. Och Fibo, den är stor också. Hur som helst nästa gång kan det skåp så blir det så stor. Men så man har ingen. Yeah. Nolli. Se här ja. Yeah. Ja, se her da. Røykt og luftet. Yeah! Kick! 50-50. Yeah! Og litt slag. 50-50. Front 5 i quarterpipen. Front side 50-50. Så langt. Yeah, lang 50-50. Jeg fikk vite det. Oi! Not bad! Det liker vi! Oi, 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 Isak! Nesten! Du skal få en til for den! Men du kan også ta McTwist! Fikk som Andreas er bedre enn Cornelius. Åh! Det er noen litt flip. Han er backfoot stemning med rast. Hvordan har trikset gjort uten brett? Det var mer sirkus. Det var det er bare lande. Jeg har brukt 15 minutter på det her. Jeg har sløst bort de siste 20 minutter av livet sitt. Det er sånn 20 minutter, da. Det er ikke noe rart. Det er drøy. Hva gjorde du når han sa det var ferdig? Oh,